Klokka mi er noen sekunder over ti, så jeg regner med det at du er på plass. Så sprell våken og så videre sånn. Kan ikke påstå at jeg er så veldig våken selv. Jeg kjenner jeg har ettertønninger etter at jeg var på, har vært på tur. Og så fikk jeg en kar på døra klokka åtte i dag, så da var jeg sånn, ja. Men jeg er våken. Jeg har fått rigget meg til, og tenkte at nei, skal jeg ta dere med ut igjen. Tenkte, ja, så lenge det er oppholdsvær om mulig, så har jeg lyst til å ha, se om det går an å ha dere med ut og streame litt. Akkurat nå så har jeg plassert meg på utsiden av mitt eget hus. Jeg er hjemme. God morgen, Marianne. Eller god formiddag, alt ettersom. Som sagt, jeg tenkte at jeg skulle være ute, så jeg har rigget meg til ute på verandaen min. Det er ikke så ofte jeg er her ute, egentlig. Også på denne tida av året så er det gjerne så mye sånn pollen og greier ute, sånn at det er ikke alltid så behagelig å sitte her på denne tida. Også når sola virkelig kommer, så blir det så varmt. Men jeg har et sånt der overbygg her, da, sånn at jeg kan sitte litt i skyggen. Morgen, morgen, du lyd! Dere er på plass. Jeg har kaffe. Jeg vet ikke om dere drikker kaffe, men jeg hadde noe kaffe på plakaten i dag, så jeg tenkte, ja, jeg må i hvert fall ha kaffe. Og jeg vet ikke om dere kan se det, men den her står det verdens beste venn på. Om jeg er det, det vet jeg ikke, men denne her koppen, den fikk jeg tilsendt faktisk fra Nord-Norge. Morgen, morgen, Bente! Og det var en kar der som fant ut at han hadde lyst til å sende meg en kopp. Og på den da, verdens beste venn, står det på han. Som sagt, om jeg er det, det vet jeg ikke. Men jeg kjenner en som er verdens beste venn. Og det er Jesus. Ingen flere, ingen over, ingen ved siden. Så der ja, nå er dere på plass, den ene etter den andre her. Jeg sitter ute, og det er litt sånn pollen, så jeg har rigget meg til det med papir, fordi at liksom øya renner. Men jeg tenkte, nei, jeg må passe på å være ute når det faktisk er mulig å være ute. Det er strålende vær. Som dere ser, jeg har på meg jakke, så det er ikke så varmt. Men jeg har store forhåpninger om at det skal gå seg til. God morgen, Stein Erik. Det er fra Kjerringøy. Jeg må komme meg dit en gang, tror jeg, for det høres ut som et utrolig artig navn på en øy. Hører vel hjemme der da. Ja, hva skal jeg snakke om i dag? Jo, jeg tenkte jeg skulle snakke litt om dette med bønn i dag. Og det er sånn, for deg da som tenker, åh, kjære vene, hva er dette for noe? Og så bare slå av, men bare vent litt, gi meg litt tålmodighet i forhold til dette her med å snakke om bønn. Fordi at jeg tror vi har veldig mye rare oppfatninger om hva bønn er for noe. Og jeg synes liksom mange ganger at bønn er sånn der, noen ganger kan det være så høytidelig at vi detter jo fullstendig av. Men bønn er jo samtale. Det er jo samtale med Gud. Det er jo samtale med den som har skapt deg. Det er jo det å snakke, sånn som jeg snakker med deg nå. Det er sånn snakker jeg med Gud da. Fordi at dette her er overhøytidelige med å liksom skal på en måte sette seg gjennom merkelig modus for å snakke med Gud. Så noen ganger så tenker jeg, kanskje Gud sier at hvorfor snakker du så rart? Det er jo ikke sånn jeg har laget deg. Hvorfor snakker du til meg som om liksom på en eller annen merkelig måte? Det er sånn, plutselig så glemmer man dialekten og sier alt mulig at man skal liksom snakke så pent og så fromt, og så bruker man så rare ord. Og så, det er ikke sikkert du er en av dem. Unnskyld kremtinga, det går seg til. Men dette med bønn er jo egentlig, det er samtale. Og bønn er også en toveis kommunikasjon, så bønn betyr også det at vi skal lytte. Altså ikke bare komme med ønskelista våre, og så går vi ut og gjør noe annet, men det når du har samtale med Gud, så må du jo også høre hva han har å si. Jeg tror han kanskje har et par-tre ord på lager. God morgen, Per-Erik. Plutselig så jeg at du var der inne. Ja. Så bønn er å snakke med Gud. Bønn er å prate. Jeg skulle ønske vi hadde nesten et annet ord for det noen ganger, fordi at så fort man sier, åh, nå skal vi be, og så plutselig så
folder alle ansiktet og er kjempealvorlig og gravalvorlig, og så skal vi liksom formulere masse rare, fine setninger. Og mange ganger så tenker jeg at når vi ber, så ber vi for at andre skal høre, eller ber vi for at vi faktisk har en kobling med Gud, da. Og så står det i Bibelen, så står det noe om det, at det står, hva som helst dere ber om i mitt navn, det skal jeg gjøre. Og så står det her, for at Faderen skal bli herliggjort i Sønnen. Og flere steder så står det om dette her med at Faderen skal herliggjøres. Så det er sånn, hvem er Faderen? Jo, det er Gud da, altså skaperen. Og så, hvorfor ber vi? Og hvorfor forventer vi bønnesvar? Jo, det er jo ikke for at vi skal herliggjøres eller noen andre, men for at det faktisk Guds navn skal bli stort, da. Og det at vi kan få lov til å bruke, når vi da ber og gjør forbønn for forskjellige ting og tang, så har vi, når vi ber, så er det jo for at Gud skal bli stor i andre menneskers liv. At Guds vilje skal skje i andre menneskers liv, sånn at han blir stor, da. Og jeg tror veldig mange sånne bønner vi har er veldig sånn egoistiske. Men selvfølgelig, altså det er jo snakk om at Gud skal vise sin storhet i oss også, da. Men, og så har jeg tenkt på det noen ganger, så tenkte jeg at, kjære venner, jeg er glad jeg ikke har fått alt jeg har bedt om. For jeg har bedt veldig mye rare bønner opp gjennom året. Og når jeg tenker på nå, så tenker jeg, åh, Guds omsorg, at han ikke har svart, altså, at han ikke har svart sånn som jeg ville. Og noen ganger så tenker man liksom, at liksom, bare jeg ber pent nok, eller er flink nok og formulerer det jeg skal si bra nok, eller har en eller annen sånn formel på måten jeg skal be på, da kommer Gud til å høre meg. Og det er så rart, for det gjør de jo i alle andre liksom, type trossamfunn også. De har sine mantraer, eller sine regler, eller sine måter å henvende seg da, til noe utenfor seg selv på. Men Jesus han sier at du skal ikke ramse opp sånn som hedningene gjør, skal ikke liksom ramse opp, eller sånn som de som tror at de blir hørt, fordi at de har så fine bønner, da. Det er, altså, ofte så tenker jeg liksom det at lurer på om Gud kjeder seg. Ja, da satte jeg kanskje kaffen i vranga, men jeg lurer på det noen ganger, altså, når vi ber at vi bruker så mye omstendighet, så mye greier rundt det, da, for å få det på en måte i en pen innpakning for at Gud skal høre på. Men det står at hvis du tror at han hører deg når du ber, hvis du tror faktisk at han faktisk har øret åpne og lytter når du snakker med ham, da har vi de tingene vi har bedt om, står det. Og noen ganger så tenker jeg, ber vi sånn at vi er helt sikre på at Gud faktisk hører, eller lurer vi på egentlig om liksom et eller annet sted der ute, er du der? Jeg merker at jeg stadig må justere meg selv, fordi at det blir fort at man legger seg til vaner. Jeg husker det var en, jeg var helt nyfrelst, det var sånn, man skal ikke henge ut folk, og det er ikke meningen heller, men jeg husker det var en, han hadde en veldig sånn rar måte å be på. Det var jo ikke sånn han snakket til vanlig, men sånn i menigheten, da, hver eneste gang han skulle be, så var det liksom den samme regla hver gang, da. Det var liksom, og så sa han, Jesus er, sånn, Jesus er, og så sa han et eller annet til, og så, Jesus er, og jeg tenkte, Jesus er, altså, han var ikke fra nord, han var søring. Så, eller man kan si at Jesus er, det er jo Jesus er. Men det var ikke det han mente. Men det var, han hadde lagt seg til en sånn måte å be på, som jeg liksom undret meg over. For det var liksom akkurat som han tok avspark, og så begynte han på en regler. Han ba jo stort sett om det samme hver gang. Eller sa de samme ordene hver gang, og så var det Jesus er. Det var jo ikke det at man skal på en måte pirke på folks måter å be på, men jeg tenker liksom, hvis vi legger oss til oss sånne rare uvaner da, i måten vi snakker med Jesus på, så tror jeg det at jeg tror jeg vi har bomma, rett og slett.
Bønner, ja. Det å be. Du, verden av denne stemmen min skal være morsom i dag også. Jeg sitter ute, vet du, så er det pollen ute. Veldig ofte når jeg ber, så tror jeg at jeg ikke har fått bønnesvar. Og så kan du si, og det er sånn, fordi at jeg ikke ser det med en gang da, så er det sånn, ja, nei, da hørte meg ikke, eller ikke sånn at, men ja, vi er så utålmodige når vi ber da. Kanskje ikke du er det da. Men jeg er sånn, jeg vil se det med en gang, og når jeg tenker, ja, denne bønnen, det er en bønn som Gud vil høre på. God morgen, Annelise. Og så tenker jeg liksom det at, kanskje Gud hører min bønn akkurat nå, og så, så man vrir på det. For eksempel sånn som, ikke sant, jeg er jo, jeg må ta den da, jeg er jo forkynner, predikant, ikke sant, og i møtene, Så i ettermøtet så ber jo jeg for folk, ikke sant? Jeg, så langt som det er mulig, så ber jeg for dem en til en. Og jeg ber så godt, på å si mitt beste, etter evne. Jeg har kanskje ikke de fineste, flotteste bønnene, men jeg ber av hjertet så langt som jeg kan forstå det da. Men det er sånn, noen ganger da, så er det sånn at folk de kommer frem til forbønn, og hvis det da er noen andre som ber for dem, så blir de misfornøyd, for det skal liksom være jeg som gjør det. Og det er litt sånn, mine bønner virker ikke noe bedre enn andres bønner. Det er ikke noe sånn at jeg har noe mer sterkere, kraftigere bønner enn noen andre. Det er jo ikke den som ber som skal gi deg svaret. Det er jo, og det er ikke min formulering av bønn, og liksom, å, nå ba du så fint, eller et eller annet sånt. Det er jo selvfølgelig, det er jo den vi henvender oss til, det handler om. Og uansett hvem det er som ber for deg, så er det jo ikke den personen du skal få svaret fra, det er jo den du, det er jo han du ber til. Og jeg ser ofte at på en måte man kanskje prøver å tenke seg ut en fin bønn da, som kanskje skal nesten imponere den som hører på, og kanskje imponere Gud. Det funker ikke sånn, vet du. God morgen, Solbjørg. Det funker ikke sånn. Det er ikke bønna di som skaper mirakler. Det er ikke bønna di. Så, altså, jeg tenker, kan vi ikke være oss selv da, når vi snakker med Gud? Særlig på andres vegne også. For altså, Gud, han ser til hjertet. Han ser til hva som er i hjertet ditt. Og hvis ikke, altså, hvis ikke du er ærlig og rett frem og kaster maska, så er det litt vanskelig for deg på en måte å kunne be fra innerst og dyp av ditt hjerte. Da. Jeg hadde, jeg må fortelle det, var liksom, jeg vet jeg driver også da, som sagt, med forbønn. Da. Det er ikke bare at jeg ber for egen del og ber for liksom, ber. Det høres så fremmed ut selv etter at jeg har vært frelst nå i 23 år snart. Enda så synes jeg det der, jeg smaker litt på det ordet, bønn virker så liksom eksklusivt. Det virker som på en måte, det er liksom bare for disse hellige, disse som er så flinke til det, liksom. Og som sagt, altså, bønn er å snakke med Gud. Så kan du si, så datte jeg jo fullstendig ut i det, den tanken jeg var på. Jo, det var det med det med å be av hjertet, da. En av de største, for meg, miraklene jeg har sett når jeg har bedt for noen, det har vært, når jeg kikker på det, liksom, tenker på det i etterkant, så er det sånn, jeg hadde ikke så mye tro, jeg hadde ikke en fin bønn, men jeg var veldig ærlig overfor Gud da, når jeg ba. Og det, liksom, jeg blir stadig minnet på det, så jeg liksom har lyst til å fortelle, det var en som jeg ba for i et ettermøte, og egentlig så kan du si, møtet var ved slutt, og egentlig var jeg vel sikkert både sliten og litt til, og så var det en som satt der sånn, som satt egentlig bare og ventet på en annen, og så går jeg bort, og så bare prater litt med, for du så litt sliten ut, og så sier jeg at du er sliten, du har ikke fått sove, og så videre, sånn, ikke sant, og så
Og så visste jeg fra før at hun hadde jo en grusom eksem som hun hadde hatt i 2 år. Den hadde på hendene sine. Og så sier jeg til henne at det bare sånn, ja, har du gitt opp? Liksom, har du gitt opp? Ja, hun hadde gitt opp. Hun orket ikke å be noe mer for dette greiene der. Sånn. Og så spurte jeg, kan jeg få lov å be? Og så vet du, til min store skrekk så sa hun ja. Og jeg kan ikke si at jeg hadde sånn masse tro for at det skulle skje et mirakel akkurat der. Men jeg hadde et hjerte som bare var... Jeg bare syntes det var bare så fælt at hun skulle ha det så fælt. Da. For det var så grusomt at det var sprekke, og det var sår, og det verka i hendene, og de kunne ikke brukes. Da. Og i hvert fall så var det liksom... Jeg kan huske måten jeg bare sånn, var litt sånn der... Liksom... Pappa Gud, hallo. Det var, sånn, det var ikke noe fin bønn. Det var sånn, pappa Gud, jeg er datteren din. Nå kommer jeg, nå spør jeg deg. Vær så snill, kan du berøre disse hendene? Det var en sånn desperat bønn, og den var kanskje fumlete, men den var fra hjertet. Og det jeg ser er jo det at plutselig så begynner ting å endre seg i denne eksemen. Jeg ser at det begynner å bli rosa, det blir jo frisk hud, og jeg blir jo veldig begeistret, så da blir jeg jo ivrig når jeg begynner å be, ikke sant? Og så ender det jo med at dama blir helt frisk på hendene sine. Og var det fordi jeg var så flink til å be? Nei! Men det var fordi at jeg snakket fra hjertet mitt, tror jeg. Jeg tror det var et eller annet der, og selvfølgelig også at det var tida og mye forskjellig, men jeg tror dette med når vi henvender oss til Gud, at vi må være ærlig og ekte, og ikke, jeg vet ikke, altså Gud er nådig, så du kan enig hvis jeg hadde trøkt fram en sånn fin og from bønn, og månne måtte tro om du kanskje ville komme og legge dine hender på disse hendene, så de, jeg blir helt sliten, bare ved tanken. Så, bønn. Gud elsker å svare på bønn. Men det står noe om det at dere får ikke fordi dere ber ille. Og det er noe med, hva ber vi om egentlig? Ber vi om ting som er etter Guds vilje? Ber vi om ting som er etter hans behag? Altså, jo da, du kan jo sikkert godt be om å få en ny bil da. Og jeg har jo hørt folk, de blir så fascinert, vet du, å høre historier om sånne vanvittige, sånn at Gud han sletta gjelda deres, eller Gud... ga dem en helt ny bil, eller ga dem ja, nye sko, altså alt mulig sånn forskjellige ting og tang. Og det er sånn, og det er jo vanvittig fantastisk og sterkt, ikke sant, å høre disse vitnesbyrdene, og på en måte om hvordan Gud har gjort ekstreme mirakler, da. Til og med hørt om ikke sant, historier om at mennesker har gått til forbønn og har vært sterkt overvektige, og Gud har bare rørt ved dem mirakuløst, sånn at liksom når de har liksom gått derifra, så har buksa hengt og slengt, og de har vært tynne på. Og jeg tenkte, wow, kan Gud gjøre det? Ja, han kan det. Men jeg tenker, for eksempel da, hvis man blir bråslank fort, kjempefort, i et øyeblikk, det er jo et virkelig mirakel. Men så er det noe med det at hvis jeg da fortsetter å på en måte ikke ta vare på kroppen min, hvis jeg fortsetter å dytte alt inn i truten, hvis jeg fortsetter å kanskje stresse og kave, og fortsetter å ikke ta vare på det jeg har fått, så kommer de som møter samme menneske da, 3 år etterpå, og så er de like plaget med kroppen og vekt og ting og tang. Ja, jo, Gud er god, men jeg vet ikke helt om jeg på en måte har lyst til å løpe etter sånne type mirakler. Gud kan, og ja da, Gud vil også, han vil alltid hjelpe oss, men er det... Jeg tror det at det er veldig mange faser av dette med bønn, da det handler om dette med å snakke... Det å snakke med Gud om hvordan du har det, det tror jeg er en fin type bønn. Det å sette seg ned og skru av mobilen, skru av alle forstyrrelser, og rett og slett bare snakke med Gud om hvordan du har det.
De tingene du ikke får til. De tingene du kanskje tror du får til. De tingene du drømmer om. Det du lengter etter. Det du skulle ønske var en virkelighet i livet. Det å snakke med han om alle de tingene der. Og du trenger ikke å være en kristen for å be. For å snakke med Gud. Han hører. Og kan du si, det å snakke, og du skal ikke bli overrasket hvis du faktisk da sitter stille etterpå og bare er i ro. Og når Gud kommer til ordet, så prater han. Så vil han kanskje fortelle deg, kanskje justere ting, kanskje sette ting på plass, kanskje gi deg tanker, ideer, si tingene i hjertet ditt. Ofte når jeg prater med Gud på den måten der, så merker jeg det at det, hvis jeg er stille da, så merker jeg det at han kanskje minner meg på, siden jeg leser Bibelen, så minner han meg kanskje på ting i Bibelen som står der. Kanskje han minner meg på andre ting, så hvis jeg hadde sjekket Bibelen, så står det der. Han snakker ikke alt. Han snakker liksom, når han taler, så er det liksom sånn der, vet du hva, at jeg er glad i deg, jeg døde for deg, jeg setter pris på deg, du er min. Jeg er der for deg. Altså, det er oppmuntring hele veien fra han. Og så kommer det kanskje en liten justering i at hvis det er noe du trenger å justere, eller jeg trenger å justere livet mitt, så kommer det godt innpakket i vissheten om at Gud er glad i meg likevel. Da. Selv om jeg gjør mine feil, selv om jeg gjør mine greier. Så, ja. Å snakke med Gud. Når jeg er i forbønnsbiten, og når jeg står foran mennesker, og de står i kriser, så er det sånn, jeg må liksom ta meg litt i øra for å passe på at, vet du, at jeg snakker med Gud. Jeg er ikke på jobb. Jeg snakker med Jesus. Jeg snakker med han. Og jeg trenger jo ikke forklare for han hva slags diagnose noen har. Det trenger jeg ikke, for han vet jo. Men jeg kan, midt i alt det her, så kan jeg snakke med han. Kanskje lytte. Kanskje han har noe å si inn i situasjonen. Sånn er, hvis du ber for noen også, så er det sånn at du heller be Gud om å hjelpe deg å be. Får jeg alltid bønnesvar? Og ofte så tenker jeg at jeg er veldig glad for at jeg ikke får det. Fordi, som jeg sier, at noen ganger så tenker jeg, kjære tid, jeg er veldig glad jeg ikke fikk det jeg ba om. Så tenker jeg at jeg burde komme på noen eksempler, men akkurat nå så står det helt stille. Og så tenker jeg, ja, men jeg må ha ting i orden med Gud. Jeg må liksom være, jeg må kjenne, jeg må føle at at hjertet mitt er i balanse, og at jeg liksom ditten og datten. Men jeg husker jo det at når migrena til mora mi forsvant for godt, og jeg, det var jo, da ba jeg for henne, og jeg skal si deg at hjertet mitt var ikke på rett plass akkurat da, så da var jeg var mer eller mindre litt sånn småirritert. Fordi at jeg syntes det var så irriterende at hun skulle bli syk akkurat når jeg var på besøk. Det var ikke noe sånn hellig vrede heller, det var litt mer menneskelig vrede. Men Gud så allikevel, fordi han var glad i mamma. Han var sikkert glad i meg også. Men den bønnen funket det nå. Vi skal liksom, vi tenker at vi må liksom ha alt på stell før vi kan snakke med Gud. Men kan du si, de fleste, de snakker med Gud opp gjennom livet, kanskje nesten uten å vite det. Kanskje du ber Fader vår. Kanskje du gjør det. Og det er en utrolig sterk bønn. Kanskje du ber det bare fordi at du ikke vet noe annet. Kanskje du sier, ja, men jeg ber jo mitt Fader vår. Og det er så utrolig bra at du ber ditt Fader vår. Men tenk over hva du ber. Ikke bare rams opp. Det starter jo, ikke sant, med altså Fader. Vår far i himmelen er det vel den nye oversettelsen, er ikke det? Men altså igjen, det er liksom Fader vår. Og igjen, bare ved de to ordene, så sier du at Gud, du er alles far, alles pappa, alles opphav. Du anerkjenner Gud ved å si Fader vår. Og ikke bare hvem, hvilket som helst far, for det er du som er i himmelen. Hei, Mari. Og bare å starte Fader vår, du som er i himmelen.
Da jo sånn, igjen, da har du på en måte plantet din tro i at, vet du hva, jeg har en far i himmelen. Og når du begynner der, du begynner å tenke over de ordene du ber, de ordene du sier, og begynner å tygge litt på dem, hva er det egentlig jeg ber om? Så er det så utrolig godt å være, så vite at, vet du hva, Gud, han er en far som er i himmelen, som har kontroll, som har styring på ting. Det finnes mange slags typer bønner da. Du har panikkbønner. Det er sånn, hva? Hjelp! De har jeg mange av. Panikkbønner, det er sånn der, når jeg står der og ikke vet hva jeg skal gjøre for noe, ikke vet hvordan jeg skal håndtere, kanskje jeg står i en situasjon, kanskje jeg skal preke, kanskje jeg skal et eller annet, og det er sånn, da har ikke jeg fine bønner, altså det er sånn ordentlig sånn der, rett fra hjertet, rett fra levra, det er sånn, Jesus, hjelp! Jeg har sånne leitebønner. Hva er leitebønner? Jo, det er når jeg da har rotet vekk alt mulig rart, og ikke vet hvor jeg skal ha det, og jeg vet ikke hvordan jeg skal leite, og jeg vet ikke hvor jeg skal, og hvordan, og jeg vet ikke, og ting har kanskje gått litt fort, jeg har kanskje rotet vekk, oppsi, bilnøkler, mobilen, lommeboka, et eller annet sånt nå, og da kommer mine leitebønner. Det er sånn, Jesus, du vet hvor det er en! Jesus, du må hjelpe meg. Og det er sånn, å kjære Jesus. Og så går jeg rundt og virrer i min egen verden. Jeg vet ikke om du er sånn da. Men det er liksom min, det er mine leitebønner. Og den beste bønnen da, hvis du har rotet vekk nå, det er bare sånn, det er bare å si, kjære Jesus. Ikke noe mer. Bare si, kjære Jesus. Og da, det sprø, hvis du bruker bare de to ordene der sånn, så finner du det stort sett ganske på straksen. God morgen, Anne-Grete. Så vi har panikkbønner og leitebønner, hva slags mer. Vi har jo disse her enorme, disse her, kjærlighetsbønner. Og vi er bare sånn, vi elsker Gud, og vi elsker hele verden, og vi elsker alt som er, og vi er bare lykkelige. Så har vi jo takkebønner, ikke sant? Og tusen takk for at, ungene mine er friske, tusen takk for. Altså, du har så mange sånne kommunikasjonsgreier da. Og det rare er liksom, jeg kan jo, du har jo, og så har du, kan du si naive bønner, er det noe som heter det? Jeg husker når jeg var helt ny da, jeg var akkurat blitt en kristen, og så hadde det vel gått litt tid da, det må jo ha gått litt tid, for jeg ble jo frelst på høsten. Så jeg husker i hvert fall det første året så var jeg veldig sånn, veldig barnslig i min tro, og det tror jeg faktisk var ganske sunt da. Men jeg husker jeg var da på fisketur, og mannen min, han er rågod til å fiske til det irriterende. Du kan stå og fiske på et sted, ikke sant, i sju lange og sju breie, det er ikke et napp, det er ingenting. Og så flytter du deg et par meter unna, så kommer han og fisker på akkurat samme stedet, og så drar han opp den ruggen, ikke sant. Og det er så irriterende. Men i hvert fall, altså da tenkte jeg, nå er jeg jo koblet på han som har skapt fisken. Og vannet og alt mulig, tenkte jeg da. Og det var jo sånn, naiv, enkel, barnslig bønn. Og da var jeg sånn der, at da ba jeg da, om at, i stor tro, om at fisken skulle bite på min, mitt agn på min fiskestang da. Ja. Det ble ikke helt sånn. Jeg tenkte det, fordi det står nå i Bibelen om at vi er gitt autoritet da, til å råde, ikke sant? Og vi skal råde over også fiskene. Så da tenkte vel jeg da i mitt enkle, barnslige sinn at ok, jeg skal råde over fiskene, da kan jeg befale dem å bite. Jeg tror faktisk det er lov å ha sånne bønner også, ja. Vi trenger ikke å være så høytidlige når vi snakker med Gud. Og når han svarer, og måten han svarer på, det må jo være hans greie. Men jeg skulle ønske det at jeg kunne oppmuntre deg til å snakke med Gud. Jeg mener snakke med han. Fortelle, uttrykke hva du har på innsida. Snakke, jeg sier, ja, men det er bare de kristne som kan. Nei, er ikke det. Gud, han hører han absolutt alle slags bønner. Han gjør det. Men så har du noe med det at hvilket navn ber du i? Det er jo Gud litt opptatt av da. For Jesus han sier at jeg er veien. Jeg er sannheten. Jeg er livet. Han sier også et annet sted at jeg er døra.
Og det står av sånne ting at ingen kommer til Faderen uten gjennom meg, sier Jesus. Og Jesus bana veien rett inn i hjertet til Faderen. Så det er klart det at hvis du ber i Jesu navn, så har du adgang rett inn i tronsalen. Fordi at Jesus han åpna den døra, han åpna den veien. Og så sitter du kanskje og tenker at ja, du er kanskje en av de som sier ja, nei, men jeg ber og ber, og himmelen er stengt, og det er ikke noe åpen himmel. Vi må be om at Gud skal åpne himmelen over oss, og så videre. Sånn. Men skjønner du at himmelen er åpen, den? Og det er ikke bare sånn at den er åpen liksom, ved at du har skyfri himmel. Men det handler om at den er åpen. Fordi at når Jesus kom, da, så står det han kom, og så lot han seg døpe i elva. Det var Johannes døperen som døpte han. Han kommer da til han. Og når han da går ut i vannet, og Johannes døper han, det er da full neddykkelse hvor han gjør det. Og så når han da kommer opp av vannet, så står det da åpnet himmelen seg. Og så kom da den hellige ånd kom ned over han som en due. Og liksom det her med at da åpnet himmelen seg. Den åpnet seg. Og den har ikke lukket seg etter det. Så det at når Jesus valgte å la seg døpe, så åpnet himmelen seg. Når himmelen åpnet seg, så kom da den hellige ånd som en due. Det var ikke en due, men han kom som en due. Altså han, den måten han kunne gjenkjenne på, det var han oppførte seg på det viset. Da, at han kom, og så satte han seg på Jesus, og så ble han værende. Og det var denne kraften da. Som han ble utrustet i fra himmelen. Frem til da, så noen påstår det at Jesus gjorde tegnet under før det. Men det står om i bryllupet i Kana, så står det at dette sitt første tegn gjorde han. Så jeg holder på den. At Jesus gjorde ikke noe tegnet under før han gikk den veien, at han gikk inn i den tjenesten og det kallet som han var, og ble utrustet av himmelen, av den hellige ånd. Da. Og sånn er det med også at alle disse tingene er tilgjengelige når vi har tatt noen valg som er gode valg, så er alle disse tingene tilgjengelige. Himmelen er åpen over oss. Det er ikke sånn at du føler at det er liksom en bronsehimmel over meg, eller hva noe enn han kalles for noe. Nei, den er ikke stengt. Himmelen er åpen fordi Jesus har åpnet den. Og gjennom Jesu navn så er adgangen der rett innenfor Guds trone, den er åpen. Så når du åpner munnen din og begynner å snakke med Gud, så hører han. Og han svarer. Og i og med at han er Gud, så svarer han kanskje ikke så menneskelig. Men han svarer på en sånn måte at på den måten som er til det beste for deg. Og så tror du kanskje at du vet hva som er best for deg. Men jeg tror faktisk Gud vet det best, for han har laget deg. Han vet hvordan ting fungerer. Han vet utgangen av de forskjellige ting. Og så tenker de, ja, men jeg vil ikke snakke med Gud, derfor han hørte ikke på meg. Jeg ba jeg, og så mistet jeg. Kanskje sier de, ja, jeg ba jo til Gud, og så ble jo alt ødelagt, og han svarte meg ikke. Noen ganger så tenker vi det at Gud holder ting borte fra oss, fordi han ikke svarer sånn som vi vil. Mye kan kanskje ikke forklares, på hvorfor vi ikke får svar. For eksempel, jeg vet jo om de som har mistet kjære familiemedlemmer, og de har bedt, og de har stått i tro. Men jeg vet ikke, jeg tenker som så at hvis du snakker med Gud om det også, og ikke bare anklager han, liksom, hvor var du hen? Det er lov det også, men ikke liksom i 20 år. Og snakker med han og sier at, vet du hva, Gud, jeg ble så skuffet. Jeg ble så skuffet over at jeg ikke fikk det svaret. Jeg ble så lei meg. Du kan snakke med Gud om det, hva det gjorde med deg, at du ikke fikk bønnesvar. Og så ville han, det tror jeg faktisk at han ville satt stor pris på, at du er ærlig med han på det, i stedet for å snu ryggen og gå en annen vei. Men at du er ærlig. Og snakke med han om hvordan du har det. Han tåler det. Han ramler ikke av tronen. Han om du er litt ærlig med han. Så, hva er bønn?
mye mer enn vi egentlig klar over, tror jeg. Det ikke bare å ramse opp det ene etter det andre. Det ikke regler og ting og tang som vi har for at vi skal få svar. Det ikke en formel. Bønn å snakke med Gud om absolutt alt du opptatt av. Og det lov å kjefte på Gud? Det lov å ta ut litt frustrasjon, men da kan du si, husk på at det Gud du snakker med da. Han hellig og han god. Husk på at det ikke naboen du skjeller ut, liksom. Vær varsom, men vær ærlig. Kast alle masker, rett og slett. Nå har jeg jo snakket lenge, igjen. Det har blitt, på min klokke så er vi oppe i 36 minutter, så jeg skal avslutte. Men jeg har lyst til å oppmuntre deg, uansett om du tror på Gud eller ikke, om du har noe forhold til Jesus eller ikke, så har jeg lyst til å utfordre deg til å begynne å snakke med Gud. Snakke med en. Og kanskje hvis du er en som virkelig vil vite sannheten om hva er egentlig veien til Gud da? Hva er egentlig rette måten å tro på? Hva er egentlig? Så be Gud om å lede deg til den hele og fulle sannhet. For det bare han som kan vise deg det. For det han som vet veien ditt. Og tenker, ja, men jeg trenger ikke å gå gjennom Jesus, kan gå gjennom alt mulig annet. Ja, vet du hva? Spør Gud. Og Gud vil svare deg om hva som egentlig er den rette måten å tro på. Og hvis du tar den utfordringen, så tenker jeg, ja, så hvis du er da kristen og tenker, ja, jo da, men jeg kjenner jo Gud, jeg kjenner jo Jesus, og vi må liksom, alle ting må gå gjennom Jesus. Ja, men husk på det at det ikke alle som er akkurat kommet til den konklusjonen. Og da og oppmuntrer den faktisk til å, kanskje hvis de ber Fader vår, så oppmuntrer den til å tenke over hva er det de ber om, og hva er det de anerkjenner i det de sier, Fader vår, du som er i himmelen, hellighet, vorde, ditt navn, og så videre. Det er den gamle oversettelsen. Ikke sant? La ditt navn holdes hellig. Altså, hva er det de sier i bønnen sin? Og så tenk over, tror de virkelig på det de sier, for de henvender seg til Gud som far i himmelen. Og så får vi begynne et sted da, med å snakke med Gud. Og jeg tror faktisk at vi kan bli overrasket veldig mange av at han svarer fortere enn vi har tenkt. Og hvis du er en sånn som må folde hendene før du ber, Gud velsigne deg. Det er en fin måte å rett og slett å samle deg, i stedet for å fikle med alt mulig rart når du snakker med Gud. Det er en fin måte å bare få fokusen på at, vet du hva, nå er jeg faktisk, nå ber jeg. Og folde hender er faktisk en fin ting som jeg lærte ungene mine, rett og slett for at de ikke skulle holde på med duppedingser og ting og tang mens de ba, men rett og slett for å ha fokus på at, vet du hva, nå snakker jeg med Gud. Og hvis du ikke folder hendene, hvis du bare, om du løfter hendene, om du har dem i fanget, hva så? Det er måten du snakker med Gud på. Vær ekte, kast alle masker og vær deg selv. Alle andre er opptatt, som jeg pleier å si. Så nå skal jeg avslutte. Jeg kommer til å se på kommentarene etterpå. Jeg pleier å gjøre det. Jeg er veldig, veldig glad for dere som deler dette med andre, og dere som ser på senere, ikke får sett direkte sending. Jeg er veldig glad når dere er på. Jeg koser meg med å lese kommentarene dere skriver, og se at det faktisk det bobler av liv der ute. Tusen takk til dere som har vært så utrolig gode og vipsa meg noen kroner her og der for å støtte det jeg står i. Jeg er veldig, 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 veldig takknemlig for det. Det blir brukt til Guds sak. Og for deg som ber å snakke med Gud, så er jeg veldig, veldig glad om du snakker med han om meg også. Og om du ber for meg. Det er jeg veldig glad for. Jeg trenger det. Jeg har mye, mye på tapeten, og mye jeg har lyst til å gjøre. Og det er jo klart at når det er mye å gjøre, så er det noe med det å faktisk ha vett til å hvile litt innimellom også. Og så er det jo det at jeg har ikke lyst til bare å ha ting å gjøre. Jeg har lyst til å gjøre de tingene han ber meg om å gjøre. Det er det som er det beste. Så jeg kommer til å ha en sending i pinsen. Det blir på søndag.
Jeg tror nok det at jeg skal fortsette med det å ha klokkeslette klokka 3, for da rekker jeg andre ting også. Da rekker jeg også å være på andre møter. Jeg selv skal en tur til Storstua i Røyken, og gleder meg veldig til det. Og håper jeg ser noen av dere der. Jeg skal ikke preke, bare så du vet det. Det er ikke jeg som skal gjøre det. Hvis du liksom, så ikke du tror det, det er en utrolig herlig kar. Gå inn på sidene til Storstua omsorg- og konferansesenter, er det heter, eller motsatt. Finn dem på Facebook, og så se hva som foregår, og så hiv deg rundt og se om det er plass fortsatt til å være med, så kanskje vi ses der. Så da vet du hva jeg skal i helgen. Jeg kommer til å sende derifra klokka 3. Og det kommer en plakat på det. Og så bare ønsker jeg deg en velsignet pinse. Husk hva pinsen handler om da. Pinse er ikke bare fridager. Pinse handler om at Guds kraft kom over Guds folk. Og jeg vil ha mer, mye, mye mer av det. Mm. Ok, men da bare vinker jeg, og så avslutter jeg herifra. Og så skal jeg få drikke meg litt mer kaffe. Den er brygget på bønner, og derfor drikker jeg det med frimodighet. Så yes, der Anne-Kristine. Ja. Koselig å se navnet deres. Nå skal jeg kommentere etterpå. Nå skal jeg prøve å få skrudd av her, og så ses vi plutselig. Ha det!